Bygdegården er en liten interiørbutikk som vi driver hjemme på gården. Neste helg, lørdag 5. desember, da skal vi ha julemarked. Og da kommer mange flinke folk og selger sine hjemmelaget ting. På låven og i garasjen. Vi har hest og slede, og nissen kommer. Og vi har masse god mat og kaffe og gløgg og litt juletre og juleneka. Så vi håper på snø og fin, god gammeldags julestemning.